Sander, du kan ikke ha flett i håret, for vi må jo være helt like. Men kan ikke du også bare ha fletter i håret, da? Jo, men bare hvis du fletter. Men du, hva skal vi ha på oss i morgen? Vi må jo være helt like. Kom med den rosa blomsterkjolen, den vi kjøpte i går. Ja, den har vi jo ikke brukt før. Den tror jeg ingen andre har lik heller. Nei, men vi vil jo ikke at noen andre skal ha lik. Det er jo vi to som er bestevenner. Bestevenner for alltid. Å nei, nå kommer Iben. Hei, hvor kjøpte dere den blomsterkjolen, sa dere? Lena, hør så skjønt fuglene synger i dag. Ja, og vinden blåser så deilig. Det kjøler på kinnet. Kom, Lena, så setter vi oss på benken her. Er det ikke plass til meg? Se, Sandra, er ikke med drops? En til deg. Og en til meg. En til deg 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 og en til meg. Hvorfor er det så kaldt her plutselig? Det er så varmt her i dag. Jeg holder på å smelte bort. En til deg og en til meg. En til deg og en til meg. Jeg får frost på hendene. Kom, Lena. Nå blir det kveld. Vi drar hjem.